Har du noen gang lurt på om det du ser og tror sannheten virkelig ekte? Forestill deg at du lenket siden barehjemmen i en mørk hule, hvor alt du kjenner skygger projisert på veggen foran deg. Disse skyggene beveger seg, endres og virker ekte, men i virkeligheten de bare refleksjoner av objekter du aldri har sett på ordentlig. Du har aldri sett solen, lyset, verden utenfor hulen. Dette Platons hulemyte, en av de dypeste filosofiske ideene i historien. Den viser oss at de fleste mennesker lever fanget i en delvis virkelighet, og tror at det som synlig alt som eksisterer. Og spørsmålet Platon stiller oss direkte og ubehagelig. Hvor ofte aksepterer du skygger som om de var sannheten? I den moderne verden ikke denne hulen laget av stein, men av mobilskjermer, sosiale medier og filtrert informasjon. Skyggene i dag kan være manipulerte nyheter, meninger formet av algoritmer eller redigerte bilder som får oss til å tro på en forvrengt versjon av virkeligheten. Hulen både vårt sinn og samfunnet rundt oss, og å komme ut krever mot, refleksjon og vilje til å søke sannheten. Platons hule ikke bare et fysisk rom, den symbolsk. I dag ikke skyggene vi ser på steinveggen, men på mobilskjermene våre, i sosiale mediefeeder og i nyhetene vi konsumerer. Hver dag tilbringer folk i Oslo, Bergen eller Trondheim timer dypt inne i en filtrert virkelighet, meninger formet av algoritmer, idealiserte bilder og overfladisk informasjon som ser ekte ut, men som bare skygger. Disse moderne skyggene gir oss en følelse av sikkerhet. Vi tror vi vet hva som skjer i verden, at vi forstår virkeligheten, men i virkeligheten sitter vi fanget i en begrenset oppfatning. Platon advarer oss om at å passivt akseptere disse illusjonene begrenser vår bevissthet og vår evne til å handle autentisk. For å begynne å komme ut av denne moderne hulen, må vi stille spørsmål ved det som blir presentert for oss. Å lese, studere filosofi, observere verden uten filtre og diskutere ideer med forskjellige mennesker måter å utvide oppfatningen på å begynne å skille lys fra skygge. Å frigjøre seg fra hulen krever mot. Platons fanger ville følt smerte ved å se sollyset for første gang. I dag kan det å konfrontere sannheten også være ubehagelig. Dette betyr å innse at tro arvet fra familie, media eller samfunnet kan være feil eller ufullstendige. Et praktisk eksempel, en ung profesjonell i Oslo som alltid har jaget materiell suksess kan, ved å reflektere over filosofi eller engasjere seg i frivillige aktiviteter, innse at ekte lykke ikke bare avhenger av penger eller status. Å frigjøre seg fra hulen derfor en prosess med selvinnsikt og kritisk refleksjon, som gjør oss i stand til å ta bevisste beslutninger og leve mer autentisk. I tillegg utfordrer det å forlate hulen oss til å stille spørsmål ved sosiale normer, vaner og pålagte forventninger, og viser at frihet ikke bare fysisk, men også mental og følelsesmessig. Når man endelig kommer ut av hulen, kan lyset være intenst, men det avslører virkeligheten i all sin helhet. Platon lærer oss at sannheten krever innsats, tålmodighet og vilje til å møte det ukjente. I den moderne verden representerer dette lyset aktiv bevissthet, å forstå de dype årsakene, se hvordan vi påvirkes av samfunn og teknologi, og ta beslutninger basert på refleksjon, ikke utseende eller ytre press. For studenter i Trondheim eller entreprenører i Oslo kan dette bety å revurdere vaner, yrkesvalg eller livsperspektiver. Lyset oppvåkningen av sinn og persepsjon, og gjør oss i stand til å se virkeligheten i all dens kompleksitet og handle med klarhet og autentisitet. Platon går videre. De som nå lyset har ansvaret for å vende tilbake til hulen og hjelpe andre å se forbi skyggene. I den moderne verden betyr dette å dele kunnskap, oppmuntre til refleksjon og inspirere til positive endringer. Det kan være en lærer som fremmer kritisk tenkning, en influenser som deler pålitelig informasjon, eller en hvilken som helst person som hjelper venner og familie å stille spørsmål ved virkeligheten rundt seg.
Å vende tilbake til hulen betyr ikke å underkaste seg skyggene, men å lyse opp rommet slik at andre også kan finne veien til sannheten. Denne tilbakekomsten forsterker at kunnskap ikke bare er for oss selv, men et kraftfullt verktøy for å transformere samfunnet og heve kollektiv bevissthet. Hulemyten minner oss om at den virkeligheten vi oppfatter ofte er delvis eller forvrengt. Å anvende Platons lærdom betyr å stadig stille spørsmål, reflektere over våre valg og aktivt søke sannheten. I praksis innebærer dette å kritisk analysere digital informasjon, delta i konstruktive debatter, observere verden direkte og utvikle vaner som utvider vår persepsjon. Hver liten handling av refleksjon bringer oss nærmere lyset og gjør oss i stand til å handle med større frihet, autentisitet og klarhet. I byene våre, på skolene, i arbeidsmiljøene og i sosiale relasjoner utfordrer Platons filosofi oss til å ikke passivt akseptere skygger, men å søke kunnskap som frigjør, transformerer og lyser veien mot mer bevisste valg og et rikere liv. Hulemyten lærer oss at å leve er mye mer enn å reagere på skyggene. Det handler om å søke kunnskapens lys, møte virkeligheten med mot og utvide vår bevissthet. I en verden mettet med overfladisk informasjon, står alle overfor sin egen hule. Valget er vårt, forbli i skyggene eller søke lyset av sannheten. Hvis dette innholdet fikk deg til å reflektere, abonner på kanalen, aktiver klokken og del det med mennesker som også trenger å se forbi utseendet. Begynn i dag med å stille spørsmål, reflektere og lyse opp din egen vei.